pressure on one. Vet du hva folk tror ikke sant? Det der går ikke, bro. Throwing grenade! Enemy UAV overhead! Jeg for fokusert. Friendly care package. Reloading! Reloading! Enemy to the area! Å nei, jeg vet. Be advised. Request we can't fly over. Strike inbound. UAV entering the AO. Han er dør hver gang av meg, bror. Han er sikkert dritt lav å dø av meg, bror, Walla. Hei, Walla, deal med meg, bror. Jeg river deg uansett. Healing, Allah. UAV entering the AO. Assist your team at Alpha. We lost. Enemy UAV overhead. Marico, man. Ah, see you, man. Point. UAV is ready for flyover. This is Falcon 3-0. Good copy. Getting flyover. No! Lanzó medio por día, weón. Coño, ¿qué? ¿Cómo? Joder, marico. Ready, I'm going to kill. Visual on target. Engage. Three non-stations. You're needed at the top. Oh, there, buddy. Just get. How did I spend both? Yeah, that was cute. Oh, hi, buddy. Wilding.
Alexander. Jeg skal se på det her, bro. Eller jeg ser på det nå. Din også. Nei, jeg ser på det. Men husk meg sånn. Får du ikke før du skyter? Alla, kjøper du. Samir, pinn er vekk. Valla, akkurat. Er vi den? Flash eller? Hva skjer, man? Skal begynne å flashe hverandre? Valla, det der også spør. Bro, du må gjøre det, Valla. Bro, du slutt med det da. Du slutt med det der, Osan! Det var ikke meg! Valla, rocket launcher, eller bro? Du kom bare skline. Ei, hvorfor er klasa mine borte? Fordi det er annen type klas her. Wow, hvorfor har jeg en øks i hånda min? Ja, bro, du må ikke sagt det da, man. At du fjerner klasene våre. Hvordan? Nei, hva vet du, jeg sa lage en klas. Jeg sa lage en klas. Du så, du visste det. Ja, men jeg tror du... Jeg trodde du sa det til han, ikke til oss. Ja, men det visste du det etter at du sjekket at... Hør på sniper, bro. Ser du? Jeg er ikke skjønner nå. Christian, si på meg. Nei, nei, det der skjønner ikke. Du beveger deg for mye, man. Kjærlig din legge, man. Brud. Nei, jeg gjør ikke det, Bosa. Hvor mye sensitivt skulle du med sånn? 13. Hvor mye skulle du med? 9 til det. Ja, men jeg begynner å rappe deg på sånn da. Alla hit markers då. Sami surfer som det er vann under oss. Hva sier du? Du surfer som det er fucking vann under oss. Det er det. Det tar den halve vinter, Alla. Fucking... Takk igjen. Takk igjen. Åh, sykert. Wallah, vi lærer at vi lærer. Fert, man. Wow.